åpenhet og tillit. At de har fått leve i fred i 67 år, i en periode hvor andre folk og nasjoner har vært utsatt for krig og krigsliknende handlinger. La oss forplikte oss til å virke for rettferdighet og fred i vårt land og i alle andre nasjoner. Som et symbol på vår takknemlighet legger vi ned denne kransen med denne minnebautaen og lyser fred over de falne minner.